Vi får prøve å gjøre det sånn her, sånn her, sånn her, sånn her, sånn her. I have neighbors. ASMR. I dag så vet jeg ikke helt hva som skal skje. Vi skal snakke om det å være voksen. Det jeg trodde da jeg var 15 om voksne, var noe helt annet enn det voksne egentlig er. Og i dag så skal vi snakke litt rundt om det. Jeg spurte dere på Instagram om hva dere hadde lyst til å se på kanalen, og da var det en person som skrev, kan du ikke snakke litt om det å være voksen? Og jeg bare, men herregud, hvordan skal jeg snakke om det å være voksen? Jeg aner ikke. Så jeg spurte dere om dere kunne komme med spørsmål. Hva er det dere lurer på rundt voksenlivet? Jeg skal svare så godt jeg kan, og utifra de erfaringene jeg har, som ikke er så veldig mye. Men jeg skal være ærlig åpen rundt det, og så får vi se hvordan denne videoen kommer til å gå. Gled meg, gru meg, vi tar det som det kommer. Let's go! Det første som blir skrevet er at føler at når man får unger så må man bli voksen, og det er helt riktig. Veldig mange skjerper seg jo når de får unger, og det er jo fordi at det her naturlige morsinstinktet kommer inn, og du blir en voksen utifra det. Man vokser veldig på det av å få barn, tror jeg. Jeg har jo aldri hatt barn. Men yes, du er nødt til å være en voksen for å kunne ha barn. Men hva er en voksen da? Jeg liker jo å si om meg selv at jeg ikke er voksen, men det som på en måte betegner en voksen i mine øyne, er at man kan ta ansvarlige valg når man trenger å gjøre det, og at man ser forskjell på rett og galt. Som for eksempel, så har ikke jeg lyst til å bruke penger på husleie, men jeg vet at hvis ikke jeg gjør det, så blir jeg kastet ut. Et annet voksent valg er om man skal ha godteri eller ordentlig mat til middag, og det er jo klart at når man er voksen, så frister det noen ganger, eller hvis man er en ung voksen, så frister det noen ganger å spise godteri til middag. Men da erfarer man også at man blir usunn, du skjønner ansvaret av hjerte- og karsykdommer, og hvorfor snakker jeg som Tore på sporet? Men du skjønner greia. Er det to ting som gikk veldig igjen i spørsmålene fra dere, så var det hvordan betaler regninger, og hva faen er skatt og moms? Og det skjønner jeg. Man lærer svært lite om hvordan man betaler en regning, eller en husleie, eller strømforbruket ditt. Jeg høres faktisk ikke ut som Tore på sporet, jeg høres ut som han i åndenes makt. Det er han jeg høres ut som. Er det sånn det egentlig er? Eller finnes det andre måter å leve på? Men jeg skjønner veldig godt at det er det dere lurer på. Vi heller lærte ikke hvordan man skulle betale regninger. Nå er det jo veldig forskjellig fra skole til skole, men utifra kommentarfeltet, holdt jeg på å si, så er det ekstremt mange som ikke har fått med seg hvordan man betaler regninger. Å betale regninger er egentlig veldig, veldig simpelt. Som regel når man fyller 18, jeg vet ikke om det er noe forandring på det, om man kan være 16 år og ha en nettbank. Jeg vet at man kan ha et kort fra man er 15-16. Men så lenge du har en nettbank, hva aldersgrensen er jeg litt usikker på, så kan du betale regninger. Jeg kan lime inn regningen her, som vi får en gang i måneden når vi skal betale husleie. Nå har jeg krysset ut ting som står, fordi at det er ikke nødvendig informasjon, men når man skal betale en regning, så velger man inn i nettbanken sin hvilken av kontoene man skal. Noen har flere kontor. Jeg driver mitt eget selskap, så jeg har flere kontor, men jeg har en brukskonto, og så har jeg også momskonto, skattekonto, forskuddsskattskonto og sånn, flere sånne ting, som er litt annerledes, men det trenger vi ikke å gå så veldig inn på, og så har jeg en husleiekonto, sånn at når jeg får en lønning, så putter jeg min andel inn på husleiekontoen, og så får jeg også penger fra Markus og Mathilde. Og det som er unikt for hver faktura er noe som kalles for et KID-nummer. Et KID-nummer er kjempelangt nummer, men det er unikt fra faktura til faktura. Det vil si at for eksempel hvis jeg skal betale en faktura, men kjæresten min betaler den for meg, så står det at det er han som har betalt den, men KID-en viser til at det er min regning. Sånn at da blir regningen godkjent på en måte. Da er pengene fra meg kommet inn, eller det jeg skylder, betalt. Og alle regninger som regel har et KID-nummer. Og så står det jo selvfølgelig da et kontonummer. Et kontonummer er ditt personlige kontonummer, sånn at når du sier sånn, overfør 500 kroner til dette kontonummeret, så er det til deg pengene går. Så alle har forskjellige kontonummer også. Men kontonummeret er jo det samme hver gang da. Det er ditt personlige nummer på en måte som pengene kommer inn på. Og så må man jo oppgi denne personlige koden som du bruker når du skal logge inn på nettbanken for å liksom vise at det er du som er inne på nettbanken for å betale en faktura. Og der har du betalt en faktura. Vanskeligere er det ikke. Og så hadde vi jo noen som lurte på hva moms var, og moms, det er noe som kalles for meriverdiavgift.
Jeg kan lese hva det står på Google, om dere forstår. Merverdiavgift, altså moms, en generell forbruksavgift på verdien som blir lagt til varer eller tjenester i hver produksjon eller handelsledd i innenlandsk omsetning. Så for eksempel hvis jeg skal fakturere for et samarbeid, si at jeg skal få 20 000 kroner, så blir det lagt på automatisk 25%. 25% det vanligste som blir betalt inn av, som blir addet på som moms. Det tjenester, varer, mens matvarer og kafé og sånne ting, det 14%, men det har jeg aldri vært borte, fordi jeg driver ikke med tjenester av mat. Men det vanligste 25%. Så hvis jeg fakturerer for samarbeid til 20 000, så kommer det automatisk på 25 000. Fordi da 5 000 av de, 25% av 20 000. Om dere forstår. Men det her ingenting som dere trenger egentlig å bry dere om, men det dere burde vite at hvis dere kjøper for eksempel et plagg på H&M til 100 kroner, så koster egentlig det plagget 75, men dere ser ikke det resterende 25 kronene, fordi at det inkludert i en pris. Men det vel egentlig fordi at staten skal ha penger. Men så som jeg da for eksempel, jeg har et management i Sverige, og når du fakturerer utenlands, så fakturerer du ikke med moms, fordi momsen i Norge. Momsen liksom det norske penger, lalala. Alt det der. Så hvis jeg fakturerer til Sverige 50 000, så får jeg 50 000 og ikke 65, om det 15 000 som blir 25% av 50 000. Mye tall. Jeg dårlig på matte, men jeg får det til å henge på greip. Men moms egentlig ikke noe dere trenger å tenke på, men moms bare en tilleggsavgift som staten skal ha, fordi staten vil ha alle pengene våre. Skatt jo noe som alle må gjøre. Moms også jo noe inkludert, men skatt på en måte litt mer noe du må gjøre selv. Når du kommer i en jobb, så din arbeidsgiver pliktig til å hente opp et skattekort fra deg. Jeg har hatt en eller to jobber for mange år siden hvor jeg hadde et skattekort. Sånn at jeg ikke helt sikker på hvordan det fungerer, men jeg vet at det noe som heter tabelltrekk, og så det noe som heter prosenttrekk. Men så som jeg pleier å legge av 40% skatt-ish. Da ligger jeg litt over det jeg trenger å skatte, sånn at jeg alltid ligger bedre an enn det jeg egentlig trenger, da. Så jeg må jo på en måte kunne dette selv, men heldigvis så har jeg en regnskapsfører som kan hjelpe meg. Yes, jeg håper at det hjelper hvertfall litt grann. Hvor mye det man egentlig betaler for? Ikke bare mat, klær, men med vann og strøm. Dette veldig generelt. Alle de som velger å leie ut til mennesker som for eksempel meg eller deg, de bestemmer selv om du skal betale strøm eller vann, eller om personen skal gjøre det som eier leiligheten. Vi betaler strøm, og det det vi betaler. Og det vanligste å betale for strøm. Noen betaler også vannleie. Og så det jo liksom legeregninger og litt sånne ting som man trenger. Og det veldig lurt at man har noe som jeg kaller for en bufferkonto, at du har en konto som du setter av til hver måned. Ikke til sparing, men til nødstilfelle. Sånn at du på en måte alltid, hvis du tilfellig brekker en fot eller noe, så har du på en måte penger til, hvis du ung, så det jo foreldrene dine selvfølgelig som betaler for dette, men hvis du 18 år og flyttet hjemmefra og liksom klarer deg selv, eller hvis du ikke har noen du kan spørre om hjelp, så det veldig lurt med en sånn bufferkonto. Og hva man betaler for på en måte, det finner man ut av når man blir voksen, holdt jeg på å si. Som her betaler vi strøm, der jeg bodde før betalte vi ikke strøm, betalte vi ikke vann, men jeg bodde på et sted der vi må også betale vann, så det veldig sånn, det forskjellig. Men det en ting som veldig mange ikke tenker over, og det hvor dyrt det egentlig med mat. Det superdyrt. For en ok middag til meg og kjæresten min, så betaler vi kanskje 300-400 kroner. Ok, kanskje ikke alltid 300-400 kroner. Men hvis man skal ha seg en egentlig grei middag hver eneste dag, så blir det noen tusen i uka. Ja, det dyrt med mat. Men man kan leve veldig billig også. Du kan finne masse billige middager også, men jeg litt kresen, jeg liker litt gode måltider, og da blir det gjerne litt ekstra, så det bestemmer jo på en måte det selv. Men man legger mye merke til at mat mye dyrere enn det man tror, så jeg forstår nå at mamma ikke likte at jeg maula pålegg, fordi det også dyrt. 60 kroner liksom for en pakke salami med 15 skiver. What the fuck? Hvordan spare penger? Veldig godt spørsmål. Jeg veldig dårlig på å spare penger. Men jeg sånn, hvis jeg skal spare penger, så tar jeg på en måte en slags prosent av det jeg tjener, eller per lønning. Med tanke på at jeg liksom driver med den jobben jeg gjør, så får ikke jeg én lønning i måneden. Jeg får flere i forskjellige størrelser. Sånn at for eksempel, hvis jeg får et samarbeid på 30 000, så setter jeg av 5 000 til sparing, for eksempel. Eller hvis jeg ekstra reis, så setter jeg av 10 000. Men jeg veldig fleksibel med pengene mine.
mine. Jeg veldig sånn som kaster penger fra konto til konto og har egentlig ikke en så veldig styring. Jeg bare vet at jeg har råd til å betale det jeg skal. Men kanskje det hjelper å på en måte sette seg et mål. Hva er det du har lyst til å kjøpe med sparepengene dine? Jeg har jo lyst til å ta opp et lån etter hvert for å kjøpe egen bolig, kanskje med kjæresten min om et par år. Hvordan søker jobb? Jeg har jo faktisk ikke søkt så veldig mange jobber i mitt liv, men jeg søkte på en jobb på Geilo da jeg bodde der for 6 år siden. Og jeg fikk jobben, så tipset jeg har lyst til å gi er besøk arbeidsplassen hvis det er mulig. Hvis det er en matbutikk, eller en klesbutikk, eller et apotek, eller en butikk sånn som du går inn i, si hei, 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 er sjefen her? Jeg vil gjerne prate med sjefen. Og si sånn, jeg har veldig lyst til å søke på en jobb her, kan jeg få sende inn en søknad og en CV? Og så sier de sånn, ja, vi søker kanskje ikke etter noen nå, men du kan godt legge igjen en søknad. Ok, men da leverer du søknad og CV. Og så tenker de, når de ser etter en ansatt, så ser de gjennom flere søknader, og så husker de deg. Og det er en veldig positiv ting at de husker fjeset ditt. Det finnes masse forskjellige maler på Google, hvordan man burde sette opp en søknad. Og så er det jo snakk om man skal være 100% ærlig eller ikke. Men det dumme er jo at hvis man ljuger på seg at man har en god tålmodighet, men man ikke har det, så synes det jo i jobben at man ikke har det. Og da må man liksom tvinge på seg en slags karakter man ikke er. Når jeg søkte jobb i barnehage for eksempel, så sa jeg at tålmodigheten min er ikke så veldig bra, men jeg bruker den til noe positivt, og det er at jeg hele tiden går rundt og sjekker om ting er bra, og jeg er god til å observere og sånne ting. Og på en CV, CV'en er jo veldig enkel. Der er det jo på en måte en mal, og der skriver man jo hva slags skole man har gått på, om man har noen annen utdanning, om man har hatt noen tidligere jobber og sånn, og litt om deg selv. Og bildet på CV er også et stort pluss. Der får man på en måte se hvem som har skrevet søknaden, og jeg føler også at det har mye å si da. Ellers så er det jo veldig viktig å gjøre det bra på intervju, hvis du får intervju etter du har levert søknad og CV. Og da er det viktig at man legger litt ekstra press på seg selv. Når jeg søkte jobb i barnehagene rundt om i Oslo, så hadde jeg på meg gantgenser, og jeg hadde nygredd hår. Men vær imøtekommende på et intervju. Ordentlig håndgrep. Og så er det viktig å ikke gi opp hvis man får avslag. Man må bare fortsette og fortsette og fortsette, selv om ikke det frister. Hvis man er i en krisesituasjon, man har flyttet til Oslo, mistet jobben, så finnes NAV som et krisesystem som hjelper deg med nødhjelp. Så vi er heldige som bor i Norge og som får den hjelpen vi trenger så fort. Så vær deg selv på et intervju, by på deg selv, vær en positiv person og lykke til. Hvordan skaffe lån? Jeg vet veldig, veldig lite om hvordan man skaffer seg et lån, fordi jeg har aldri tatt opp et lån i hele mitt liv. Men det jeg vet er at du trenger en slags sikkerhet å vise banken når du skal ta opp et lån, fordi du må avtale et møte med banken. Si at jeg har lyst til å avtale et møte med banken fordi at jeg vil ha lån til en ny leilighet. Men så kommer jeg dit, og så ser de at jeg har 50 000 på sparekonto. Da kommer ikke jeg til å få et lån, fordi at så vidt jeg har forstått, så er det sånn, hvis du trenger et lån på 5 millioner, så må du ha 500 000 til 1 million i egenkapital. Og det betyr at da har du på en måte, du har bufferen, du har starten på det, og så trenger de å se at du er i fast jobb, og at du får fast inntekt. Men for meg som driver med dette, og for veldig mange andre YouTubere som driver med dette også, så har det vært vanskeligere før, men det er lettere nå, fordi at veldig mange av de største YouTuberne har, i Norge har holdt på med dette i flere år, og kan vise til at, se, jeg har tjent så og så mye, og det går bedre og bedre og bedre, og det har ikke gått en eneste måned hvor jeg ikke har tjent noen penger. Så da kan på en måte vise til det. Men du må fremdeles ha penger i egenkapital. Og det er ish det jeg vet om lån. Men å søke lån er veldig enkelt. Du avtaler bare et bankmøte, og så får du vite der hva du trenger. Og de kan nok hjelpe deg med guidance, vil jeg tro. Hvordan får man venner egentlig når man allerede er voksen? Og det her er et veldig godt spørsmål, fordi jeg har sleit veldig med det. Det finnes flere grupper på Facebook. Det er en gruppe der som jeg er medlem i, som er noen sånn jenter i Oslo eller et eller annet sånt. Jeg kan linke det i infoboksen. Hvor det er sånn, hei, hei, vi er 2 jenter som gjerne vil på fest med flere. Er det noen? Ja, vi kan, ok, og så samles de. Jeg har ikke turt det, fordi jeg har på en måte, jeg har et par venner her nå. Men før hadde jeg nok mer lyst til det. Fordi det er jo vanskeligere når man er voksen, og hvis man jobber i en jobb hvor du bare er eldre, for eksempel, eller bare et par yngre, så er det ikke så lett å få seg venner. Noen får jo venner på byen, det
slik jeg. Jeg veldig snakkesalig på byen, og får meg alltid masse veninner. Jeg sier ikke at man skal drikke for å få seg venner, men det å drikke veldig, veldig sosialt. Man trenger jo ikke drikke for å dra på byen heller. Du kan jo prate med folk selv om du ikke full. Du må ikke være full for å skaffe deg venner, men dere skjønner greia. For noen så blir det veldig mye lettere å prate med folk når de har drukket alkohol, meg inkludert. Så det vel egentlig de to tipsene jeg har. Enten dra på byen, eller så finnes det disse gruppene på Facebook. Eller så har jo kanskje et par venner av deg venner, og så kan man møtes opp der, og så linkes man opp, og så blir man kompiser and homies. Kan noen fortelle meg når dette skjer? Hilsen 26 år. Jeg veldig enig. Som sagt, så liker jeg å se på meg selv som ikke en voksen person i det hele tatt. Men folk rundt meg sier at jeg har blitt mer voksen, og Ingen og Tor Olav, mine fosterforeldre, har også sagt det sånn, herregud, du har blitt så voksen de siste årene. Ja, jeg har kanskje det. Jeg jo veldig barnslig på ganske mange områder, men jeg tar det ansvaret jeg må ha, og da ser jeg på det som et tegn av at jeg har blitt voksen. Men selv om jeg tar ansvar, så betyr det ikke at det kjedelig. Jeg ikke noe sånn der som slutter å gjøre gøye ting bare fordi jeg har fylt 27, liksom. Din opplevelse når du fikk din aller første jobb og lønning. Min aller første jobb, det var en slags sommerjobb. Jeg var veldig ung, så jeg husker ikke så mye av det. Jeg tror jeg var 15 år, så fikk jeg sommerjobb på Pers Hotel på Gol, hvor jeg fra. Som sånn frokostkokk ish. Jeg var ikke selve kokken, men jeg la liksom bacon og egg fram og liksom sånne ting. Trivdes ikke det helt tatt, husker jeg. Jeg var der bare et par ganger, og så slutta jeg, så jeg vet ikke om jeg fikk noe lønning i det helt tatt. Så den neste jobben jeg fikk, det var jo når jeg jobba i barnehage som lærerkandidat, og den jobben fikk jeg gjennom skolen og NAV. Det var en slags greie der NAV betalte ut lønningen min. Å ta et kompetansebrev og være lærerkandidat veldig, veldig lite snakket om. Det veldig få som vet hva det er. Og det så kjipt, fordi jeg brukte 2 år av mitt liv på å ta den utdanningen, og så får jeg ikke brukt den til noen ting. Det jeg får brukt den til er at jeg får fortere assistentjobber, men jeg har en høyere utdanning enn en assistent. Men den ikke god nok til å komme inn på en høyskole, og den ikke god nok til å få høyere lønn, og jeg blir ikke sett på som en barne- og ungdomsarbeider. Det til og med rådgivere på skoler, på høyskoler, vet ikke hva lærerkandidat for noe, at jeg var en lærerkandidat til å ta et kompetansebrev, ting som vet hva det er. Så jeg følte meg litt snurt da jeg fikk vite det. Men jeg gikk hvertfall den veien, og det for ungdom som sliter litt, og som synes det vanskelig med skole, men samtidig vil ha en utdanning. Sånn at min utdanning ble godkjent gjennom det her. Men jeg har da ikke bestått i veldig mange fag, fordi jeg heller valgte å jobbe de inn som i barnehagen. Så jeg må jo ta fag. Hva var egentlig spørsmålet? Ja, første jobb. Sånn at det her var ikke en jobb på en måte jeg søkte på, om jeg husker riktig. Så den aller første sånn ordentlige jobben, den fikk jeg jo rett etter jeg var ferdig som lærling, da kan vi jo kalle det. Da var jeg 19-20 år gammel, og søkte jobb på Rimi, på lokale Rimi-butikken da jeg bodde på Gjerlo, som jeg fortalte om i stad, og den fikk jeg. Og det var veldig surrealistisk. Det var veldig deilig å kunne på en måte jobbe så mye jeg ville, og jeg kunne bestemme min egen økonomi. Jeg var en ekstra vakt, men jeg fikk muligheten til å jobbe hver dag, så jeg gjorde jo det, og når jeg fikk min første lønning, synes jeg det var sykt kult. Jeg følte meg voksen. Hvordan klarer du å ha ansvar for deg selv i dårlige perioder? Det jo ingen som passer på deg når du har blitt voksen og eventuelt bor alene. Hvordan holder du deg gående? Det et veldig godt spørsmål. Det som det vanskeligste med den jobben her, når jeg sliter såpass som jeg gjør i perioder, så det jo at jeg nødt til å jobbe selv om jeg egentlig ikke klarer det. Fordi jeg trenger jo penger. Men da bruker jeg jo sykdommen min til å... Jeg vlogger den for eksempel, viser hvordan det er, sånn at sånn sett har jeg på en måte funnet en liten vei, men noen ganger så jeg jo såpass deprimert at jeg ikke spiser engang, ikke sant? Og det legger jo på en måte et ekstra press på det da, at jeg, herregud, men jeg har et samarbeid jeg må gjøre i morgen, eller jeg har sånn eller sånn. Så det definitivt veldig vanskelig. Det lettere for meg nå å holde meg oppegående, og at jeg holder meg selv gående etter jeg fikk meg kjæreste. Fordi det har gjort meg mer sosial, det har gjort meg mer oppegående, det har gjort meg mer trygg på meg selv, men det definitivt en utfordring når man helst bare sover. Men det var alle spørsmålene. Men jeg håper i hvert fall at dere fikk litt bedre koll. Nå fikk dere voksenlivet servert fra siden, fordi jeg vil jo ikke akkurat si at jeg fasiten på hvordan det å være voksen og hvordan det å leve som en voksen. Jeg mer et barn som prøver å gjøre riktige ting. Men jeg tenker, hvis jeg får det til, så får du det til. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Gjerne gi den en tommel opp. Abonner på kanalen min, så blir jeg superglad. Vi er så nærme 100 000 nå. Vi snakkes i neste video. Hei da!